Velkommen da til min første oppsummerende pressekonferanse som statsminister. Det er jo sånn at 2013 har vært et begivenhetsrikt år, i alle fall for noen av oss. I norsk politikk har det skjedd mange endringer. Etter en hektisk valgkamp så ga velgerne de borgerlige partiene et historisk sterkt flertall med 96 mandater. Og vi er tilbake igjen til det som kanskje historisk sett har vært normalen i Norge. Vi har en mindretalsregjering, men med en ny historisk sammensetning, utgått av Høyre og Fremskrittspartiet, som skal søke flertall i Stortinget hver eneste gang vi skal ha gjennomslag for større saker. Og derfor er jeg glad for at vi fikk på plass en historisk samarbeidsavtale med Venstre og Kristelig Folkeparti. Det gir oss en solid forankring i Stortinget, og den er altså prøvd i løpet av høsten, og den fungerer. Den fungerer som en god samarbeidsplattform for disse fire partiene. Den fungerer på det den også skal gjøre, at uansett, sånn som jeg sa i valgkampen, at uansett hvem av de borgerlige partiene som danner regjering, så skal alle de borgerlige partiene ha innflytelse på denne regjeringen. Det får de også. Samarbeidspartiene forvalter flertallet i fellesskap med to i regjering og to som sitter på Stortinget. Alle partier har klare fotavtrykk på den politikken som vi fører, og totalproduktet av dette er en bedre retning for det norske samfunnet. Regjeringen har fått en god start. Samarbeidet går bra, og det lover godt for den viktige fortsettelsen. Vi er godt i gang, og vi leverer på det som vi har lovet i hvert enkelt forsøk som presenteres for Stortinget. Våre valgløfter handlet om først og fremst hva som var viktig for de utfordringene Norge hadde fremover. For oss var det viktig å snakke om hvordan vi gjør Norge mer robust for å møte de fremtidsutfordringene vi ser. Vi er alle, tror jeg, i norsk politikk enige om at for de fleste av oss er Norge et godt samfunn å bo i. Men det er ikke det for alle. Og den ydmykheten mener jeg at vi må være flinkere til å vise at det er mange i vårt samfunn som ikke opplever at vi har et like godt samfunn som vi ofte snakker om. Det er mye bra i det norske samfunnet også for fremtiden, men vi mener altså at noen av de store utfordringene som vi står fremover, må vi ta grep for i dag for å få det til. Derfor gjorde vi det allerede i statsbudsjettet for neste år. Vi viste handlekraft gjennom å prioritere det vi mener er viktigst, både for bedre velferd i dag, men også for å sikre Norges fremtid, og ikke minst ta med seg generasjonsperspektivet i alt det vi gjør. Og jeg tenkte jeg skulle snakke om tre av de temaene jeg synes har vært viktige i det vi har gjort så langt. For det første så har vi blant våre satsings- og konsentrasjonsforslag sagt at det er viktig å bygge kunnskapssamfunnet i Norge. Det er viktig, for det kunnskap er kanskje det aller viktigste virkemidlet for å gi muligheter for alle i vårt samfunn. Det er det som bidrar både til at vi løfter Norge som nasjon for fremtiden, men også det som gjør at hvert enkelt menneske mestrer sin egen livssituasjon best. På kort tid har vi startet med å levere på det vi sa var de viktigste virkemidlene. Flere hundre nye lærere vil neste år få etter- og videreutdanning. Vi har styrket forskningen, samtidig som vi har stilt større krav til resultater av de forskningspengene vi har bevilget. Og vi har tatt et skikkelig løft for yrkesfagene, for det å løfte kunnskapsnasjonen er ikke bare et spørsmål om akademiske kvalifikasjoner. Det er vel så mye den kunnskapen folk har i hendene i å kunne faktisk et ordentlig håndverk. Vi vet at det er viktig for Norge for fremtiden. Det andre punktet er at vi har startet på det vi har kalt et velferdsløft for eldre og syke. Neste år vil helseforetakene få ta i bruk mer ledig kapasitet hos private for å få ned helsekøene. Og det er en tydelig prioritering i det regjeringen har gjort på rus, på rehabilitering og på psykisk helsevern. Det er også der hullene i vårt sikkerhetsnett er størst.
Og det der virkningen av at vårt samfunn er dårlig, er størst for barn. Vi vet at barn som pårørende til rusmisbrukere, til psykisk syke, får et mye dårligere utgangspunkt for sitt videre liv. Det å gjøre noe for foreldrene, det å bidra til at flere får behandling raskere, bidrar også til at de får det bedre. Men forrige uke så kunne helseministeren åpne det første diagnosesenteret for kreft og sammensatte lidelser på Universitetssykehuset i Nord-Norge. Og han har også sammen med regjeringen gitt klar beskjed om til helseforetakene at neste år skal alle helseregionene åpne diagnosesenteret i tråd med det regjeringen lovde i valgkampen. Det betyr at vi er på vei til å gjøre endringer til å modernisere helsevesenet vårt, slik at vi får også tatt grep rundt både linjen i kreftbehandlingen, men også for de andre typer sammensatte lidelser. Det tredje punktet som vi er godt i gang på, det er å styrke konkurransekraften for norsk næringsliv. Vi har senket skattene for vanlige lønnsmottagere. Vi har senket skattene for eierskap i blant annet bedrifter, og vi har fjernet arveavgiften. Vei, jernbane og kollektiv er blitt prioritert høyere med våre endringer i budsjettet. Regjeringen har startet arbeidet med å bygge mer og raskere, og vi begynner å hente inn det store vedlikeholdsetterslepet som preger hele samferdselssektoren. For å få mer konkurransekraft for norsk næringsliv, så er ikke det ett virkemiddel som for eksempel skatt som er viktig. Det er flere virkemidler på en gang. Derfor er lavere skatt, mer kunnskap, mer vei, alle viktige elementer i det arbeidet som skal til for å bidra til mer konkurransekraft. Men også arbeidslinjen og å sørge for at flere kan delta i arbeidslivet bidrar til å forbedre konkurransekraften til vårt samfunn. De temaene jeg har snakket om nå, kunne jeg i og for seg snakket om i fjor når jeg oppsummerte Høyres arbeid i Stortinget. Det henger sammen hva vi har sagt vi skal gjøre, og det vi faktisk gjør. Det var altså vår politikk i opposisjon å satse på kunnskap, velferdsløft og konkurransekraft. Og nå realiserer vi de ideene og det vi har fortalt velgerne at vi skal gjøre gjennom regjeringens arbeid. Dette er altså beslutninger for fremtiden og beslutninger som vil gjøre Norge sterkere for de neste generasjonene. I 2013 er nå i ferd med å ebbe ut. Da er det viktig å ikke bare se bakover. Denne regjeringen er full av virkelyst og tiltakslyst for hva vi skal gjøre fremover. Vi har fullt trykk på alle de 8 hovedprosjektene som vi lanserte i Sundvolden-plattformen, om hvordan vi skal innfri våre ambisjoner for et bedre Norge. Jeg vil neste år innlede det året med å reise landet rundt for å besøke gode kunnskapsmiljøer. Skoler, bedrifter, universitetshøyskoler, forskningssentre, kunnskapskonkurranser, blant annet. For denne regjeringen er det viktig å si at vi forvalter ikke all sannhet om hva som er de gode tiltakene. Vi vet hvor vi skal og hvilken retning, men vi er nødt til å være i dialog med fagmiljøer, med de som jobber ute, for virkelig å sørge for at de tingene vi gjennomfører, er de tingene som faktisk bidrar i riktig retning. Det er ikke tilfeldig at vi løfter frem kunnskap nå. Den beste måten å styrke konkurransekraften på, og det å kunne skape nye verdier, ja, det ligger i det å satse på kunnskap. Det bidrar til å øke produktiviteten. Det å la folk starte trygge arbeidsplasser for fremtiden. Kunnskap er driveren i veldig mange av de prosessene som skal bidra til at Norge kan beholde den velferden vi i dag ønsker å fortsette med. Derfor er det regjeringens ambisjon å sørge for at vi hver eneste dag skal jobbe for å realisere kunnskapssamfunnet. 2014 blir et viktig år for regjeringen. Vi skal sette i gang flere store reformer. Arbeidet med denne regjeringens største reform skal startes opp, planlegges og konkretiseres. Vi skal konkretisere lærerløftet.
den politikken som i årene fremover skal bidra til at vi i 2030 når ambisjonene om at læreryrket er blant de mest attraktive yrkene for norske 15-åringer. Vi skal sørge for at flere får behandling gjennom blant annet å konkretisere og fremme forslag knyttet til fritt sykehusvalg. Vi skal etablere utbyggingsselskapet for infrastruktur som skal bidra til at vi får raskere utbygd veier i Norge. Vi skal lansere og starte arbeidet med kommunereform. Og vi skal fortsette det arbeidet som er startet med modernisering, som skal bidra til at vi får mer ressurser til tjenesteyting, et bedre og enklere samfunn for norske for bedrifter og innbyggere, men også for å sørge for at vi i det offentlige bruker mer av hendene våre på tjenester fremfor på å administrere hverandre. Derfor er jeg også glad for at vi har et positivt klima mellom samarbeidspartiene. Jeg er glad for at regjeringen har fått en god start. Jeg er glad for at vi har fått frem budsjettforlik i Norge som bygger Norge for fremtiden. Og for meg er det viktig å si alle de fire partiene som var enige om at landet trengte en ny regjering, gjorde det på bakgrunn av at vi er enige om en felles retning for Norge. Den retningen er vi nå i vei med å realisere. Det gir vårt viktige arbeid i 2014 det beste utgangspunktet. Så blir det flere enkeltsaker å oppsummere neste gang det blir pressekonferanse. Men jeg har lyst til å gjenta det jeg sa. Jeg mener vi har fått en god start. Jeg mener vi er godt i gang. Og jeg mener vi har levert på mye av det vi har lovet. Vi har i hvert fall startet arbeidet med det. På mange av disse områdene vil vi jo aldri bli helt ferdig. For kunnskapssamfunnet bygges for eksempel hver eneste dag. Og det vil alltid være mulig å strekke oss lengre. Takk for meg.